Hva med en direkte linje, der du alltid først I køen, og der de blir møtt av? Det skal vi fikse. Det vil være ditt møte med PV Direct. Kundeservice I en klasse for seg. Velkommen til Ålesund. Byen med den vakre jugendstilen og de kjekke folkene. Det her PB Direct sitter. Det vår dedikerte kundeservice til deg som private banking-kunde I Nordea. Dette her eksperter som gjør din hverdag mye enklere. Jeg kunne begynt å ramse opp alt vi kan hjelpe deg med, men vi gjør det enkelt å si at vi kan hjelpe deg med alt. Opplever du en utfordring eller har du et spørsmål, så bare ta kontakt. Vi har høy faglig kompetanse, enten det gjelder ditt private engasjement eller ditt bedriftsengasjement. Og vi veldig klar for å gi deg, familien din eller selskapet ditt den hjelpen som du måtte trenge. Vi vet at hverdagen din kan være travel, og derfor det å tilby god tilgjengelighet veldig viktig for oss. Og med oss slipper du å vente I kø for å få hjelp. Vi har ingen ventetid. Vi gjør det enkelt for deg. Når vi har tatt imot din henvendelse, så tar vi et sterkt eierskap til saken og sørger for at den blir løst. Det kan jeg selvfølgelig hjelpe deg med. Det fin kultur for samarbeid her hos oss, og møter vi utfordringer eller hindringer, så løser vi deg I lag. Det vi liker ekstra godt her, at vi har så utrolig mange hyggelige kunder. Vi blir godt kjent med hverandre. Jeg sikker på at du vil finne deg en favoritt du også. En favoritt I banken som der for deg når du trenger det. Hos oss vil du garantert føle deg velkommen og ivaretatt. Vi lytter og forstår og løser det du trenger. Og den hyppigste tilbakemeldingen vi får fra kundene, at det hyggelige og service-minded personer I PB Direct. For vårt viktigste mål I hverdagen at du fornøyd. Vi gleder oss til å høre fra deg. Velkommen som kunde I Nordea Private Banking.